Det store utfordringer nå med å forsyne verdens befolkning med mat. Samtidig så kan vi få store problemer på grunn av de klimaendringene vi har foran oss. Og klimaendringer, det føler vi nok at vi har i Norge også. Det kan være bra for oss at vi får en høyere temperatur, vi kan få en lengre vekstsesong, og vi jobber med et prosjekt nå der vi skal prøve å gjøre kornet mer tilpasset et nytt klima med mer nedbør og økt temperatur på høsten. For å få det til, så må vi ha nye sorter som tilpasset det klimaet vi har i dag, og det også det klimaet som vi kommer til å få fremover. Planteforedling, det en langsiktig oppgave. Det kommer til å bli veldig stort fokus på matproduksjon fremover. Det kanskje ikke noe viktigere fagområde å satse på